Akkurat den spitten som her I dag, den ble bygd I 45, så den har ikke vært aktiv under selve verdenskrigen. Men han ble jo bygd da helt I slutten på krigen da. Og hva så det beste flyet av Spitfire eller Mustang, den diskusjonen pågår den dag I dag. Så da ble vi aldri enige om. Men det er forskjellige fly, men de har mange forskjellige modeller og utgaver, motorer og diverse. Men de har ytelsesmessig og sånn, så de ikke så veldig langt ifra hverandre. Mustangen jo litt raskere. Spitfire den har litt bedre manøveregenskaper, så de utfølger hverandre på en måte. Og det vel også mange som sier da at Mustangen, North American Mustang, sånn at det jo amerikaneren sitt svar på en Spitfire da. Espen Kjetland fra Sola, han også har en lignende bakgrunn så Rein Inge. Ekstremt interessert I fly. Og her ser vi Mustangen komme. Så vet ikke jeg. Jeg får I hvert fall veldig gåsehud av lyden på disse flymaskinene. Der ser dere Espen I spitten, han bryter ut av formasjonen. Og han skal nå demonstrere Spitfiren sine egenskaper. Jeg synes jo spesielt at lydbildet på disse to flymaskinene her helt spesielle. Det råkraft. Akkurat nå, hvis dere ser Spitfiren, så vi jo nettopp den veldig spesielle vingefasongen som Spitfiren veldig kjent for da. Den har en litt sånn elliptisk vingefasong, som gjør at den veldig raske svinger og harde manøvrer, så det kreves når det litt kamp da.
Og så skal vi ha en jack opp med Håvard Dahle, så fløy den Stearman tidligere i dag. Og så etter da så skal Vampire opp og gi oss en gnistrende oppvisning før vi runder av med det. Full spiker. Regningen hos bak spannet. Det er som et vikar som har over 5.500 flytimer bak seg i forskjellige flytyper. Veldig entusiastisk mann. Og han er fartøysjef på Biltema sin Mustang i dag. Fantastisk. Blant annet så er diameterne på propellen litt større. Og det er en av design på propellen også, derfor så blir det Mustangen er jo et litt større fly og en god del tyngre enn Spitfire.
Mustangene var jo et jagerfly under krigen, og da har jo hatt forskjellige roller. Det er blant annet utstyrt med maskingevær i vingene, og det er jo også et fly som har levert bomber. Det har hatt bomber under buken og på vingefestene. Og jeg vet at det har vært brukt til å slippe torpedo. Et fly som har blitt brukt til mye forskjellig under krigen. Men det er først og fremst et jagerfly. Her ser vi Rein Inge og hinker med vingene, og da Så ser vi Rein Inge med sin Mustang på vei inn på landing. Ja da, litt ettertredning da må vi regne med. Fantastisk. Vi gir Rein Inge Hoff en god applaus etter en veldig flott oppvisning.